Politiet har ennå, og her kommer det igjen da, politiet har ennå ikke pågrepet gjerningspersonen, og de jobber med å samle tekniske og taktiske spor for å forstå hendelsesforløpet. Hva med? Men det er helt ok at du går og kjøper en kebab på Grønland. Mm. Det er tilfallet. Hva med signalement? Hvorfor er det ikke politiet, og så politiet sier det ikke noe farlig for noen. Her det noen som har skutt noen inn på en kebab-restaurant på Grønland? Men det ikke noe farlig for noen. De har ikke fått tak i dem. Og, de kom, og da, hvorfor har de ikke fått tak i dem? Det en av grunnene til at de ikke har utgitt signalement. Og vi alle sammen har lært oss noe. Alle sammen vet hva det betyr når det ikke er signalement på en som har skutt noen og fremdeles går fri i gatene i Oslo og ikke fare for noen. Och när de säger att si det en gång. Nej, och när de säger att det inte var en tillfällig skjutning, att man hade liksom räknat med, så kan man med 99% säkerhet också säga att okej, okay, då är det gängkriminell relaterat, det är personer som förväntar sig springa omkring med vapen. Ja. Eller bli skjutna. Det är ju heller inte nödvändigt att vi kallar det invandrarvåld. Vi tänkte att si det eller det får nog folk finna ut själva.